en ekspert for å få sjekke her. Og jeg vet ikke noen som er bedre til å sjekke her, den skomaker Andersen. Tenk at jeg skulle få lov å komme og hilse på deg da. Du som er mitt høyeste ideal. Jeg har så mye sko at jeg burde gå rett i butikken. Ja, jeg har det. Og det var godt å se deg, du. Sånn på nært hold. Jeg har sett deg, vet du, når du spretter over. Men så har jeg hørt at har ikke du sett på meg da du var liten da? Jo, jeg har virkelig det. Har du det? Ja. Jeg har favoritt i veldig mange år. Hva er det? Reprise på reprise. Ja, og det har du vært inspirert til skomanien din, eller? Ja, men det kan jo kanskje ha en årsak at jeg ikke hoppet så høyt så tidlig, for at jeg måtte skynde meg hjem til skomaker. Ja, så det. Ja, husker du noe derfra da? Husker du tøflus? Ja. Ja. Husker du skomakervisa da? Ja. Skal vi ta den, Karl? Skal jeg få lov å synge den for deg? Gjerne. Ja, hold meg i handen, da. Jeg er så nervøs når jeg ser det. Da jeg var ganske liten, sa faren min til meg. Jeg tror du blir skomaker, jeg, som faren din før deg. Ja, først ville jeg bli politi, så kjøre lokomotiv. Så musikant, så brandmann, men dette ble mitt liv. Ja, jeg har vært skomaker og trofast mot min lest. Og det har jeg aldri angret på, nei, det er aller best, ja. Om sola ikke skinner på ruta inn til meg, så synger jeg en liten sang som gir glede på min vei. Ja, det er så mange plater som snurrer som en vind, men jeg liker nå det aller best en glad skomakertrall. For jeg har vært skomaker og trofast mot min lest. For jeg har vært skomaker, ja, det er noe som jeg liker aller best. Ja, du husker kanskje ikke den, va? Husker du han Tøflus da? Ja, du gjør det, ja. Ja. Nei, jeg har han ikke med meg, skjønner du. Men han er så lei seg for at han ikke fikk lov å være med. Ja, men så sa han, kan ikke du spørre henne, han fra meg da, om jeg kan få lov å være med når hun hopper? For jeg synes det er så moro å si at folk kan komme så høyt opp i lufta. Ja, sa jeg, sånn at du tenkte at det skulle foregå da, sa jeg til. Nei, tenkte hvis du kunne viske i øret at hun kunne ta meg, klemme meg sammen, og så putte meg ned i idrettsbuksa si når hun skulle hoppe. Og så, når hun hopper aller høyest og kommer opp på 2 meter, vet du, så skal jeg kile henne sånn i baken at hun fyker opp til, på 2:10 til ny verdensrekord. Ja. Tusen takk for at du kom, Andersen. Du får ta med han gutten her, og så får du lære han å puste litt skikkelig. Ta han i læra. Ja, du må gjøre sånn som han tøffelser. Han bare spetter sånn, så pøkker han på, så blir det bra. Du får hjelpe han ut, du. Ja, du får leie meg, du. Ja. Ha det, da. Ha det.